Vi kan gå og se på den nye produksjonen til Mona her. Det er så fint. Nå har du fått en mikser og greier, ja. Den er helt ny. Ja. Ja, vi har jo hele tiden planer om at vi skal øve inn sånne julesanger og spille på gamlehjemmet, men det får vi det som aldri gjort. De eldre blir nedprioritert. Det er du som må ha tid. Hvis den nye musikken kommer ut og ingen gidder å boke meg til konserter, da får jeg masse tid. Ja, men da er jeg for gammel. Da er, liksom, det er, ikke, da er jeg 80 år. Jeg tenker ikke så lenge. Jeg er veldig sånn til å spørre, hvordan går det? Er du ferdig med plata? Er du, ikke sant? Så, jeg, så får jeg høre noen spor og sånn. Det er inspirerende, altså det er gøy. Inspirerende for oss også, og at andre er så kreative. Og jeg skjønner egentlig ikke hvorfor ikke flere folk flytter ut hit. Det burde vært et Eldorado. Det her føler jeg ikke sånn bra, det er sånn filter etter reklame. Ja, ja. Det begynte å komme noen sånne konsertforespørsler, det blir jo veldig sånn, oi, så gøy. Jeg tenker jo fordi jeg har vært i den der bobler lenge og følt at hva er det jeg, skal jeg drive med musikk? Og at jeg følte meg så fjern fra det jeg drev med før, så lenge, så tenker jeg at eller det blir sånn veldig sånn, oi, så hyggelig når jeg får en mail om at noen vil ha meg til å spille konsert. Så det er veldig oppløftende, da blir det mest. Du har mye jern i ilden. Nå driver vi opp til her toner samtidig lager du plate. Det er det jeg imponerer. Ja. Det er jo oppløftende det her. Ja, men det er jo det. Ja, det er bra å ha litt positive vibber. Det har vært en tung vinter. Jeg har lyst til å spille rundt i sånn land og strand. Sånne koselige, rare, små steder egentlig. Og den plate her er mye mer sånn at jeg vi har holdt låtene sånn som de var da jeg lagde dem på gitar, så jeg kan liksom spille dem alene hvis jeg må eller vil. Og det føles mye mer håndgripelig da, på en måte. Akkurat nå ser jeg veldig lyst på tida som kommer da. Og det er digg. Det har vært mye opp og ned rundt det der. Nå nærmer vi oss nå. Nå vet jeg, hvis alt går skjeis, så har jeg heia-gjengen min her borte. Dick og Mona. God følelse.